Hvis man skal bli god til å lese, så er det en fordel å være glad i å lese. Og der er foreldrene viktig. Nå skal Hildegunn Støle fortelle oss mer om sammenhengen mellom lesende foreldre og lesende barn. Takk, Elisabeth. Jeg skal fortelle deg om foreldres leseglede i PIRLS. PIRLS er en internasjonal studie om lesing, og det står for Progress in International Reading Literacy Study. Kort forklart er PIRLS en måling av leseferdigheter blant tiåringer, og i Norge deltar femteklassinger. Vi i PIRLS-gruppa her på Lesesenteret vil takke de skolene som var med på utprøvingen i fjor, og de skolene som skal gjennomføre undersøkelsen i april og mai i år. PIRLS skjer hvert femte år. Forrige var i 2016, og Norge har deltatt helt siden starten i 2001. Arbeidet blir ledet av IEA ved Boston College i USA, men deltakerlandet selv er med på utviklingen av prøven og spørreskjemaene. I år er det faktisk 61 deltakerland. IEA står for International Association for the Evaluation of Educational Achievement. De står også bak andre tester som TIMSS, som dreier seg om regning og naturfag, og ESLs, som måler digitale ferdigheter blant ungdomsskoleelever. Tove Frønes fra Universitetet i Oslo jobber med PISA og har hatt et innlegg her på konferansen. PISA er mer kjent i Norge. Den foregår blant 15-åringer. Den drives av OECD-landene, og den inneholder flere tema: lesing, matematikk og naturfag. Hvert tredje år har han et varierende hovedtema, og forrige gang var lesing hovedtema. Det var i 2018. Den inneholder spørreskjema til elever, til lærere og til rektor, men ikke til foreldre. Til sammenligning så er PIRLS, som nevnt, for tiåringer, ledet av IEA, måler kun lesing, skjer hvert femte år, og inneholder spørreskjema til elever, foreldre, norsklærere og rektor. Både PIRLS og PISA og nasjonale prøver i lesing har en vid, bredspektra definisjon av hva leseforståelse er. Her er PIRLS sin. Lesing er evnen til å forstå og bruke de skriftlige språkformene som kreves av samfunnet, eller som verdsettes av individet selv. Unge lesere kan skape mening fra forskjellige tekster. De leser for å lære, for å delta i grupper med lesere i skolen og hverdagslivet, og de leser for sin fornøyelses skyld. Altså leseglede. Internasjonale og nasjonale leseprøver er altså ganske like når det gjelder definisjoner av leseforståelse, og også måten en tester leseforståelse på. Så en kan spørre seg, trenger vi da internasjonale leseprøver? For vi har jo de nasjonale. Ja, jeg mener det. For når vi deltar internasjonale studier, så får vi vite hvor godt norske barn og unge leser sammenlignet med andre land. Og de det mest naturlige å sammenligne seg med er jo naboland og Sverige og Danmark. Vi kan også se om det skjer endringer i Norge, i takt for eksempel med nye læreplaner eller satsinger. Blir de norske elevene bedre til å lese, og er det stor eller liten variasjon i leseferdighet? De endringene kan vi se når vi sammenligner mellom de femte årene, hvert femte år som prøven foregår. Og så får vi veldig mye god informasjon fra spørreundersøkelsene. For eksempel de spørsmålene som foreldre svarer på. Og det finnes jo ikke i nasjonalprøver. Så hva sier foreldre om sin egen lesing i forrige PIRLS-runde? Internasjonalt rapporterte forskerne at foreldres interesse for fritidslesing hadde gått ned. Og det gjaldt også for Norge. Funnet om nedgangen i leseinteresse blant tenåringer i PISA er også belyst i norske medier og av blant andre Tove Frønes i PISA-publikasjonene. Den nedgangen i fritidslesing blant 15-åringer er ganske stor. Og når dagens 15-åringer blir foreldre om ca. 15 år,
kommer de til å like enda dårligere å lese enn dagens foreldre? Og har det i så fall noe å si for deres unger sin leseferdighet om 25 år? Det var ting vi lurte på i forskergruppen i Pearls. Vårt forskningsspørsmål var, kan foreldres leseinteresse utligne sosiale forskjeller? De nordiske landene har det til felles at de legger vekt på en enhetsskole, en inkluderende skole for alle. Og aller helst skal skolen løfte de ungene som har få ressurser hjemme, sånn at skolen virker sosialt utjevnende. Vi vet jo allerede fra alle lesetester at indirekte mål på sosial status, som foreldres utdanningsnivå, og hvor mange bøker som finnes hjemme, har betydning for elevene sitt resultat i lesestudier som Pearls. Kan det da tenkes at foreldre som har låg utdanning, men som liker å lese, bidrar positivt til ungene sin leseferdighet? Flere nordiske land har deltatt i Pearls siden 2001, så vi kan sammenligne land, og vi kan sammenligne over tid, og da får vi mer robuste funn enn om vi bare brukte ett års studie. Ja, Støle, altså jeg, Wagner og Schwippert har publisert på dette forskningsspørsmålet, og vår artikkel kom ut sent i 2020, så dette er ganske nytt. I Norden er foreldre fortsatt ganske positive til fritidslesing, sammenlignet med mange andre land. Men som nevnt så er det en nedgang. Flere foreldre enn i 2016 enn i tidligere studier sier at de ikke liker å lese. Vi brukte multiple regresjonsanalyse. Og det viste at barn av foreldre som liker å lese, de får bedre resultat på Pearls enn barn av foreldre som ikke liker å lese. Selv når vi kontrollerer for utdanningsnivå og for antall bøker hjemme. Og funnene de er like for de nordiske landene over 4 runder med Pearls. Og det vil si at dette er ikke tilfeldig. Funnene er solide. Så foreldres leseglede er viktig. For eksempel så vi at i 2016 fikk danske og finske barn av foreldre med lav utdanning med en høy leseglede like godt resultat som barn av foreldre med høy utdanning med en lav leseglede. Og det var en lignende tendens også i Norge og Sverige. Så det vil si at foreldres positive holdning til lesing kompenserer for lav utdanning. Men det er relativt få foreldre med låg utdanning som liker å lese. Og det var foreldres leseglede, altså positivt svar på spørsmålet «Jeg liker å lese», som hadde sammenheng med elevers leseresultat. Og det var ikke hvor mange timer fritid de faktisk brukte på å lese ulike typer tekster, som for eksempel aviser, arbeidsdokumenter, bøker i ulike medier. Hvorfor sånn? Vel, det er sannsynlig at foreldre som liker å lese selv, sprer sin leseglede til barn. For eksempel ved å lese høyt for dem ofte, og gi dem bøker i gave, og lignende ting. Og det vi mener da er at det er viktig at skolen bidrar til å spre leseglede, og særlig for de ungene som har foreldre som ikke støtter leseglede, som ikke har glede av å lese, og som kanskje har få bøker hjemme. Så skolens leseopplæring er viktig også når det gjelder leseglede. Jeg mener at leseforståelse, sånn som den er definert i dagens lesetester, den dere så fra Pearls for eksempel, også vil være viktig for lesing i fremtiden. Av ulike typer tekster og i ulike medier. Og det mener jeg fordi at vi ser sånn en sterk sammenheng mellom barns egen leseglede og deres leseferdighet, til og med i en nettbasert informasjonslesetest som ePearls, som ble gjennomført for første gang i 2016. Det var for eksempel ingen sånn sammenheng mellom nettlesing, altså ePearls resultat,
og hvor ofte ungene brukte digital teknologi hjemme eller på skolen. Den treningen som trengs for å bli en god leser skjer lettest dersom ungene blir glad i å lese, sånn at de leser mye sammenhengende tekst, som gir mengdetrening. Og romanlesing, spennende fortellinger, historier, det et typisk eksempel på lesing som vi vet bra for utviklingen av god leseforståelse. Og dette fant Jerem og Moss i 2019 fra PISA-resultat, der de sammenlignet ulike typer lesing i alle OECD-land. Det var romanlesingen, fiksjonslesing, som ga uttelling på resultat. Så derfor mener jeg at boklesing fortsatt har en plass i skolen. Kanskje enda mer nå, når det skjer mindre boklesing på fritida. Elever bør få kjekke bøker og tid til å lese på skolen. Og kanskje kommer de da til å dele sine leseopplevelser, som å anbefale bøker til hverandre og utvikle et klasseromsmiljø for leseglede. Og det er sånt som vi har lyst til å finne ut mer av i Pearls fremover. Tusen takk for meg. Thank you.